I år arrangeres Klimafestivalen for fjerde gang. I 12 dager arrangerer frivillige over hele landet små og store arrangementer for å sette fokus på klima. Jeg skal følge arrangementet Overskuddsbord. Vi kaller det et overskuddsbord, og det handler om å egentlig redde den maten som vi lander i søpla. Og det handler egentlig om å sette litt fokus på det at vi kaster enormt mye mat. Hvordan kan folk gå og kaste så mye mat? Neste det henger på er vel at man våger lage mat med rester. Og faktisk se rester som noe som er bra og ikke noe som er dårlig. Jeg tror i hvert fall når folk hadde sett opp i en container som står ut forbi en matbutikk og sett all den maten som ble hevet på grunn av en dato, en liten skrift som står oppe, som i mange tilfeller er veiledende, da tror jeg de blir litt kalme. Fordi de ser at det er litt galskap. Initiativtaker til Klimafestivalen er Norsk Klimanettverk. Jeg blir overrasket over hvor mange som føler at klima er noen andres problem. Og det skremmer litt, og det er nok noe av det vi jobber med. Vi prøver å få folk til å se at dette er noe vi må gjøre sammen. I stedet for at det blir kastet, så putter vi den opp i gløggen vår. Det er litt for å vise at man må ikke alltid kaste ting, selv om den begynner å falme litt på fargen, eller at den begynner å henge litt med bladene. Det er fortsatt masse god smak i den, ikke sant? Hvordan er det man kan sjekke at man faktisk kan spise det, selv om det har gått ut på dato? Smake på det? Smake på det. Lukte, smake, bruke øynene. Etter hvert fylte biblioteket seg opp med gjester. Jeg har også kommet hit i dag fordi jeg synes vi kaster for veldig mye mat. Koordinatorene for hele festivalen, Erika Ribu og Mari Stoknes, har et inntrykk av at mange blir mer miljøbevisste etter å ha deltatt på arrangementene i festivalen. Jeg tenker at folk vet for lite. Og derfor handler man som man gjør, da. For man ikke vet at det er så skadelig.